Hei! En god måte å bruke pusten til å roe seg ned på, det er gjennom å forlenge utpusten. For ikke hvis vi liksom bremser pusten ut sånn. Nå puster jeg veldig forsiktig ut og holdt igjen. Eller hvis vi støter pusten ut. Men hvis vi vil bare slippe pusten ut, så må vi slippe lufta ut av en ballong. Da kommer vi over akkurat i utpusten, i motsetning til på innpusten, der vi liksom bruker muskelspenningene våre for å utvide brystkassa for å trekke inn lufta. Så når vi slipper pusten ut, så har vi litt større avspenning i kroppen, litt mer aktivert av det parasympatiske nervesystemet. Så det å forlenge på utpusten, er en måte å roe ned kroppen på. Så nå har jeg satt meg godt til rette, latt setet og lårene lande godt ned i en stol. Ikke aller viktigst hvordan du sitter. Jeg lover å sitte i en eller annen stilling også. Ofte så er det også en fin øvelse dette her med å kjenne kontakten. Både fotsålene nede i gulvet, lår i stol, og sete ned i stolen. Så jeg bruker litt bevegelser for å hjelpe meg med dette her. Jeg puster inn og rolig ned. Puste inn. Hvor høyt opp du tar armen. Eller litt. Det skal ikke være ubehagelig, så for noen så vil det være... Og det er ofte fint å ha litt. Etter at du har pustet ut før du tar en ny innpust. For ofte er det litt sånn stresssymptom at man har det så travelt med å puste inn igjen. Men hvis du kjenner at det er veldig anstrengende å puste veldig lenge ut, så gjør det litt raskere. Pause. Pause. Gjerne fortsett på denne måten. Jeg skal vise en annen variant som også en del liker. Puste inn. Pause. Puste inn. Og ut. Pause. Puste inn. Og ut. Og pause. Liten variant av den. Puste inn. Ut. Pause. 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 La skuldrene hvile. Og pause. Og jeg anbefaler å gjøre det her en sånn 2-3 minutter av gangen, men det går også fint an bare å gjøre et par sånne gode utpust flere ganger om dagen. Lykke til!